Det er sand i bagasjen. Det. Bagasjen. Sand. Bagasjen. Å. Nei. Bagasjen. Min. Er. Borte. De drar til A. De. Drar. Asia. Dag. Hvor kommer denne sanden? Hvor kommer denne sanden? Kommer denne sanden? Nei, de flyr. Nei. De flyr. Asia. Verden. Har. Mange. Land. Å nei, bagasjen min er borte. Bagasjen. Borte. Hvor? Mange. Land. Er det? I verden. Verden har verden. Har mange land. Hvor mange land er hvor mange land? Er det? Bilen er borte.